jeg savner ferja. Jeg er så imot tunnel og det mirakelskap og elendighet som den har tatt med seg. Og hva det sa, jeg takker meg til. Jeg blir så forbanka. Jeg blir så eitrende forbanka. Tenk på det fine samholdet vi hadde her på ferja. Og båndene som satt den på bryggekanten og drakk colabruser med peanøtter i. Og vi som sto og kjasa her mens vi slurpa i oss kaffe fra tassine. Og gur og fint vi hadde det. Nei. Jeg ber hver dag til høyere makter om at vi må få ferja igjen. Kommer hun snart? Kommer hun snart?